McMillan Estate once again. Og så dunker det med en jævla gang igjen. Det er tre ganger på rad. Hvem er det nå? Sikkert tre. Er det Michelin? Å, helvete! Michelin Myers? Nei, det var en jævla motorsagfitta. Koselig. Jeg blir seriøst finnig først hver eneste gang nå, ass. Oi, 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 det kommer sikkert til meg. Hva? Hvordan faen mistet han meg? Dårlig, jeg ser den. Han løpte etter meg, så plutselig begynte han å kikke på generatoren, og så bare, å, det var en jævla fin generator. Og så stakk han. Ja, mener jeg rett og slett. Man skulle nesten tro at de hørte på musikk mens de gjorde det. Noen gjør det. Jeg skjønner ikke hvorfor. Nei, hva er det? Jeg spiller sånn spill som den her, sånn fredag 13 her, for eksempel. Eller CS og sånn piss. Jeg klarer ikke å ha musikkpass. Jeg måtte høre. Ja. Faen. Skal vi gjøre det? Følte for det. Ja, men det er noen spill som du liksom må høre etter hvis du skal gjøre det bra. Det er jo så deilig å spille i spillet, så du kan ha liksom musikk i bakgrunnen da, det er jo... Ja, ja, selvfølgelig. Da er det mer sånn single-play-spill og sånn forskjellig. Ja. Sånn chillespill. Minecraft og sånn, for eksempel. Nei, ja, sånn ting som det er. Ja, men den er ganske dårlig. Ja, jeg skjønte det. Jeg sto seg litt opp i trynet på han, så løp han bare vekk litt. Ferdig med en generator. Når jeg klarte å miste den liksom, da vet du at den er dårlig. Det er ferdig. Aha! Fikk jeg 22 points. Hei, hei! Du får Coop Action. Oh yeah! Swaggy, swaggy, de swaggy, swaggy. De swaggy, swaggy, Der brukte motorsaga. Så du camper den inne? Ja, da bygg. Nei, han kom bort hit, ass! Å, fitte faen! Ha det bra. Goodbye, my friend! I will not see you later. Because I don't like you. Sånn, har du med enda igjen? Nice! Han er rundt her, ass. Fuck up generatoren min! Bra. En degenerator igjen. Nei, jeg vil ikke komme tilbake til denne her, da. Hva faen skal du det, liksom? Der, ja. Nei! Feng min! Faen, han kommer, ass. Han feilet! Han feilet! Lol! Han skulle slå meg! Så trykk den på generatoren i stedet. Da begynte jeg å slå generatoren. Han her er ikke vinkelsyn, altså skal jeg lave det. Nei, jeg skjønte det. Jeg står og ser på deg, liksom. Han hører ikke at jeg jobber på generatoren, heller. Oh no!
Kom igjen! Det er en kjell! Kom igjen! Kom igjen! Jeg mistet han da. Så er jeg sikkert ned i kjelleren som er veldig fort. Da tror jeg han går til sikkert en av dørene, tenker jeg. Ja, det er med meg. Yeah. Oh no! What am I gonna do? Oh no! I'm being chased! Oh no! Oh no! What?! What?! Nei! Han har cursed med drit på, jo! Wow! One hit down, ass, jeg lover! Åh, det er det der... Åh, det er det der no-head-greiene, tenker jeg! Shit, det er ikke bra, ass! Første gangen, da. Hvor faen? Han sikker da. Kom og hjelp meg! Han sikker da! Veldig langt unna! Hvorfor? Hvorfor? Jævlig langt å snakke, også! Åh, ja, nice. Ok, løp som faen. Han var dårlig. Det var hina, da. Cobweebie Days. Rart navn. Sus back. Back again. Shady's back. Hvor faen han er ved den døra, han? Tror jeg. Nei. Han er jo dummer, da. Han stakk bort den andre døren. Han stakk bort der, han stakk bort den andre døren. Hallo! Ok, se hvem som står lengst. Se hvem som står lengst. Nei! Nei! Han mistet meg. Han trenger bare å slå deg, liksom. Han mistet meg. Hva gjør han? Jeg vet ikke. Hva gjør han? Det her kommer til å gjøre vondt. Bitch. Really? Really? Don't fell på meg! Lull! Fell på meg! Nei! Nå skal jeg hjem! Faen, eller? Oh no! What am I gonna do? Spamme! Se om han kommer bort og hjelper meg, da. Jeg skal ikke tulle med om jeg fikk det, da. Broke that a guy. Løp, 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 han stikker, han stikker, han stikker, kom igjen! Jeg gleder det. Få jævlig mye points for å krølle med den, ikke sant? Ja, ikke sant. Kom igjen, kom igjen, løp, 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 løp! Help me, help me! Fuck me! Løp som faen nå. Løp på døra. Arne, hva er det du gjør? Det er items. Jeg vil ha med han ut. Souvenir! Hva faen, nå er han jo der. Jeg fikk en epic test! Nei. Hvor faen, Arne? Arne! Åh! Åh! Ta det på meg! Ta det på meg! Nice, løp ut nå! Løp ut nå, faen! Holy fuck! Jeg skvatt. Jævlig flaks. Jeg visste ikke hvor jeg gikk. Jeg så ikke falle. Holy shit.